Jeg tror folk måtte misforstå hva måtte det å jobbe hardt betyr. Og det er som å bare legge ned masse timer, og bare være på kontoret hele tiden, og 12 timer om dagen. Det er ikke noe effektivt. Jeg sier ikke at man ikke skal legge ned timene, men det er liksom, hvis du sitter foran PC-en i 12 timer, det går ikke an å være effektiv. Du må dele opp dagen da. Du må skape gode rutiner, og det er det viktigste. Da vi tilbake med en ny episode av Impressions Pod, og vi har med oss gründeren, en av gründerne av Famme, Mikael Taube. Velkommen til oss. Hei, takk. Trivelig at du kunne komme. 28 år fra Oslo, men røtter i Frankrike. Yes, stemmer. Det er der ordet Famme kommer fra. Det er egentlig en twist på ordet Femme, ja. Som betyr dame på fransk, men så har vi valgt å ta Famme, da, som ja. Er den norske utdannelsen. Ja, det er jo et ganske godt domene også, famme.no. Ja. Det er ikke dårlig. Startet i 2016. Stemmer. Og du har jo solgt klær for 200 millioner kroner. Hvordan har du fått til det? Det begynte faktisk med at broren min jobbet med klær lenge. Mm. Ulike agenturer. Både for Gymshark og Weightless, der han solgte Freddy. Mm. Og så skulle jeg starte nå da. Og da tenkte jeg først, så ville vi starte herreklær. Men så var det sånn, kjøpe menn klær på nett. Mm. Og så var det mye enklere å telle dameklær. Så da ble det dameklær. Vi investerte veldig mye i produkt og fine bilder. Men vi hadde jo ikke bygd brandet. Mm. Så når vi lanserte, så var det jo ikke noe trafikk på nettsiden vår. Nei. Og så var det egentlig i 6 måneder, kanskje nesten opp til 1 år, og så sa vi til oss selv, nå skal vi prøve absolutt alt. Og damer har vet kanskje denne metoden her, men når du får en kommentar under bildet ditt, bare sånn, DMI og sånn, du har kanskje fått det selv? Ja, av og til. Yes. Og det var, i 2017 fungerte det utrolig bra. Og det var sånn vi startet og bygde hele bedriften. Ja. Vi kommenterte på treningsprofiler, og damer som trente, og sa at de ville kontakte oss, og da ga vi dem en spesiell deal da. Mm. Og da var det veldig mange som konverterte, så vi brukte basically 0 kroner på markedsføring, men bare hadde all kommunikasjon selv, og gjorde, det er sånn psykologi da. Ja. Og vi så at det faktisk var 5 millioner kroner da, med bare DMs. Ja, ok. Og mye rabatt ga det av disse damene da? Da var det sånn rundt 40-50% da. Ja, måtte de legge ut bilder også da? Og da la du ut bildet, og da var det veldig, veldig mange som la ut bildet, og da fikk man noe gratis publisitet, og da ballet det på seg da. Ja. Ja, men jeg bruker jo mye tid og krefter på det. Vi må gå mye tid på det. Ja, det tok veldig mye tid. Ja. Og så en liten periode så hadde vi jo helt team i Filippinene som kommenterte for oss. Ja, da får du ned kosten litt. Ja. Ja, men det er jo spennende da. Men gjør det igjen da? Nei, det fungerte bra i sånn 2017, ja. Og så begynte veldig, veldig mange andre merker å gjøre det, sånn måte dropshipping brand, så det ble veldig dårlig vibe rundt det da. Ja. Så da gikk vi helt bort ifra det, og så begynte vi da å selge til butikker, en del butikker, for da hadde vi brand recognition i Norge, ja. Og så åtte vi også via vår egen nettside da. Mm. Så men nå er det for det meste via nettsida, eller? Ja, nå er det bare via vår nettside, og ja. I noen fysiske butikker i Norge da, men ingen av nettbutikker i Norge selger våre klær. Hva er grunnen til det? Det er egentlig bare for at det ikke skal bli prispress på klærne. Og for eksempel når vi søker på treningsklær eller fan på Google, da, så skal det ikke komme 10 ulike butikker som selger våre klær. Mm. Ja. Stemmer. Du har jo startet dette her med 1 eller 2 brødre, og egentlig drevet på med det er jo en familiebedrift dette her. Ja, det er det. Hvordan er det å, jeg driver jo selv med broren min, og har gjort det i 8 år. Hvordan er det å drive business med broren din? Jeg synes det er veldig bra, ja. Og selvfølgelig har det vært tider der man har hatt veldig høylytte diskusjoner, og kanskje noe mer også. Men alt i alt så har det gått veldig bra. Ja. Tror du det er høyere terskel for å diskutere hvis du er broren? Ja, det er vel man har jo sine uenigheter, men det spørs jo hvor like man er. Som jeg og han ene bjørnen min, som jeg startet sammen med, som heter Peter, er vi ganske like på hva vi har lyst til å gjøre med FAM. Mm. Men så inkluderte vi vår tredje bror, som er veldig teknisk. Og da ble det veldig, veldig mye uenigheter, i hvert fall når det er 3. Ja. Men hva vil du si,
Kan du belyse noen fordeler og noen ulemper med å jobbe med familie? Fordeler, det er jo at du kjenner personen veldig, veldig godt. Og det er veldig vanskelig å egentlig bli uvenner med dem. Det skal veldig mye til, da. Men for eksempel en venn, hvis du sier for eksempel en veldig frekk ting, da, som går inn på den personen, da kan det være at du har ødelagt den relasjonen. Ja. Men når du har vokst opp med den personen, og har sagt alle de stygge tingene i barndommen, det er ikke så farlig å komme med noen stygge ting i voksen alder også. De har kanskje hørt alt. De har hørt alt, igjen, så det er riktig. Ja. Nei, men det er jo en utfordring som, jeg vil ikke si at vi har hatt den, for vi har hatt litt, jeg føler vi har hatt litt flaks der, men det er jo på en måte dette her, hvordan matcher du drive og motivasjon og disse type tingene? Hvordan jobber, hvordan er bidraget til de forskjellige partene, i alle fall i en startup da, eller i begynnelsen før det begynner å bli liksom etablert og sånn, hvordan holder man bidraget likt, eller tilnærmer likt, du får det aldri helt likt da, men du skjønner hva jeg mener, hvordan på en måte utjevner man den balansen der, eller hvordan har dere gjort det? Vi har egentlig vært på jobb alle sammen samtidig, og lagt inn cirka samme tider da, ja. Så det er egentlig, selvfølgelig noen, for eksempel buren min, hadde jo en del kontakter innen butikker, så vi fikk jo litt av han, men så andre hadde kontakter på andre ting da, ja. Så det er litt sånn, men det er bare å legge ned tiden, like mye tid sammen da. Mm. Selvfølgelig noen kan si at ok, tiden hans er mer verdt enn tiden min, ja. Og så videre. Men i begynnelsen er det bare å legge ned tiden i hvert fall. Ja, men du kan ikke tenke, for det er på en måte vår konklusjon, det er bare at du kan ikke tenke på hva tiden er verdt. Det blir ekstremt vanskelig. Og også, vi har holdt på i 8,5 år nå, og det bølger veldig. Så verdien svinger, den er ikke konstant liksom. Så det å skulle sette seg ned og regne på det, det går ikke nesten. Nei, det stemmer. Det er bare liksom, det må vi bare ikke ha. Vi kan ikke tenke på det. Og så bare kjøre på, skape noe. Du er jo 28 år gammel, og er jo på en måte fra Oslo og sånn. Du startet dette her famme i 2016, som er jo, det er jo 7 år siden nå. Ja. Så du var da 19. Nei, 21 var det. 21, ja. 21 når du startet dette her. Så du har på en måte vært en ung gründer. Har du noen meninger om unge gründere i dagens samfunn, og på en måte endringer som har skjedd fra når du startet fram, og fram til på en måte nå da, hvis du skulle starte noen i dag? Ja, for det første så har det blitt veldig trendy å måte kalle seg gründer og starte nå. Ja. Og det var jo mye på Instagram på den tiden der, men nå er det ekstremt mye. Og i hvert fall etter korona, der måtte alle vil bli independent og ikke være avhengig av noen da. Så alle har lyst til å starte noe for seg selv, men så er det sånn, det er ikke alle som er kapable til å starte for seg selv. Så Nei. Det er ikke lønnsomt egentlig for mange. Så men tror du det er verre å starte ting i dag enn før? Eller tror du det er enklere? Det er både, for det er jo det er enklere med en måte å starte, men det var kanskje vanskeligere å få suksess, for det er mye konkurranse. Ja. Men en god idé, den funker jo alltid. Og det er mye med timing, ikke sant? Det er for eksempel hvis du skal starte en nettbutikk som selger treningsklær, hvis du starter med det i 2012, så hadde du veldig bra timing, for da var det stor fitness-trend. Mm. Men det betyr ikke at du ikke kan starte i 2025 og lykkes, for det kommer hele tiden nye folk da. Men du har jo også i 2012 for eksempel, så har du jo prisen på annonsering på Facebook og sånn, er jo helt sinnssykt lav. Ja, det stemmer. Den er jo, så du har jo noen konkurransefortrinn på den tida. Hvis du tør da å bruke liksom nye medier, for da vil det jo være nye medier kontra liksom TV-reklame og sånn da. Så hvis du tørte å være tidlig på, så vil du ha noen konkurransefortrinn akkurat der i alle fall. Ja. Men det har du kanskje i dag også. Du har jo TikTok, og du har jo andre typer medier da, du kan benytte deg. Det kommer alltid nye muligheter opp. Og som regel så er det sånn, noen blir utdatert da. Ja. For eksempel for 10 år siden da, da var XXL og G-sport og Intersport og alle de der, de var alene om sportsbransjen. Så kom for eksempel Tights.no, vi er veldig små i forhold til hva Intersport selger, men det totale bildet, hvor mange som har kommet til bransjen, så steler man jo en del av kaka da. Det er jo bare en viss sum som blir spendet. Og når det kommer mange, mange nye inn, så blir det tatt fra ulike deler da. Ja.
Vi har jo Gary Vaynerchuk. Jeg hadde Markus Klepp og Mo her på podden, de som driver MyStuff. Vi pratet litt om dette hustle culture og sånn. Tenker du at hustle culture, det er kanskje pionert frem, i alle fall i sosiale medier, av Gary Vaynerchuk i sin tid? Tenker du at det er positivt eller negativt for unge gründere med liksom hustle culture? Jeg tror folk måtte misforstå hva måtte det å jobbe hardt betyr. Og det er som å bare legge ned masse timer, og bare være på kontoret hele tiden, og 12 timer om dagen, det er ikke noe effektivt. Jeg sier ikke at man ikke skal legge ned timene, men det er liksom, hvis du sitter foran PC-en i 12 timer, det går ikke an å være effektiv. Du må dele opp dagen da. Du må skape gode rutiner, og det er det viktigste. Fordi det er langsiktigheten. Det er for eksempel på 2-3 år da, eller 4 år, så kan du oppnå ganske mye. Men hvis du legger ned veldig mange timer på ett år, så har det ikke noe å si hvis du bare gir opp. Nei. Ja. Så, men jeg tror du, for det hadde jo Markus og de her, og Markus hadde en interessant statement med dette her med utbrenthet og sånn da. At det er, da holder du, du har ikke helt riktig systemet da hvis du blir utbrent. Hva tenker du om det å bli utbrent og på en måte, tror du på det statementet eller? Er du enig eller uenig i det? Det er sånn, diagnoser det er veldig vanskelig. Det er sånn, veldig mange folk sier de hadde holdt i dag. Ja. Men jeg tror det er bare fordi de propper seg for mye sukker og ikke kan konsentrere seg. Det er, som, det er en kanskje årsak. Men det er veldig utbrent. Det tror jeg, det er i bunn og grunn at du stresser for mye. Ja. Og for eksempel unge grunner i dag, de vil ha suksess i dag. Eller i går egentlig. Ja. Men når du stresser hele tiden med at du ikke får gjort ting eller jobbet, og i hvert fall når du tar fri da, så er det veldig farlig. Fordi du egentlig, når du ikke har noe, når du ikke kan gjøre noe, da må du ikke stresse over ting du ikke får gjort da. Ja, men tror du det er liksom, hvis du skal få noe opp og kjøre, tror du det er positivt å ha for mye fri, eller? Det er jo selvfølgelig positivt med litt fri, men jeg tror jo folk som starter opp når det er vanskelig å legge det helt vekk da. Og så er det vanskelig når du er på ferie, og så når du holder på med ting som mer og mer er digitale da. Så du kan liksom, ok, du er i Spania da, men du kan likevel operere 95% av den vanlige jobben din liksom. Hvorfor skal du ikke bare kjøre på da, eller bli fristet til det da? Ja, da må du bare, for eksempel, sånn som jeg pleier å gjøre da, det er min hverdag, den er 90% lik. Og sånn som jeg satt i bjørnet her om dagen, for meg, det går ikke an å bli utbrent. Nei. Fordi at jeg har lagt opp livet mitt slik at jeg har pause. Ja. Ikke sant? Det er liksom, jeg står klokken 5 hver dag, fordi jeg må. Og da vet jeg at jeg kan ikke legge meg for sent. Ja, fortell om en vanlig dag for deg. Ok, vanlig dag. Da begynner klokka 5, fordi jeg har 2 barn, og de står opp tidlig. Og jeg er med de til klokka cirka 7, så er det litt familietid. Klokka 7 så drar jeg på trening. Det gjør jeg hver dag. Hvis jeg trener ikke hard styrketrening, men bare som beveger seg. Og så begynner jobbdagen fra 9 til klokka 5. Så 2 timer trening? Ja, liksom dusjing og kanskje jeg begynner 7:30 da. Ja. Det er ikke hardcore trening. Nei. Så det er egentlig det er sånn, basically er det alle dagene. Sånn 5-6 ganger i uka da. Ja. Ja. Det er liksom, da kjører du bare det. Når legger du det? Da legger jeg meg 9 cirka, 9:30. Så du er hjem klokka 5, du jobber fra 9 til 5, ja. Hjem klokka 5, og så er det liksom familietid, og så legger du deg klokka 9 igjen. Ja, altså på kvelden så pleier jeg å ha, for eksempel, sette opp noen timer der jeg lærer noe da. Ja. Bare lese eller lære et eller annet. Men da har du på deg sånne her blålysblørre briller. Ja, nei, jeg har ikke det. Du har ikke det? Nei. Da er det bare å blokkere ut det der blålysgreiene, altså. Jeg sovner sånn. Altså ja. Sånn, jeg har null problem med å sove. Jeg kan sove på en trebenk, liksom. Ja, ok. Nei, for det er jo, det er litt interessant da, at du, tror du at en av suksessformlene, det er din da, hvis vi bare tar det, at det er at du er, har mulighet til å strukturere deg, disiplinert nok til å, følge den strukturen hver dag? Jeg kan si en ting, det er at jeg er ikke strukturert, og jeg er ikke disiplinert. Nei. Fordi før jeg fikk barn da, så var det bare sånn at jeg sto opp et kvarter før jeg skulle på jobb. Ja. Men da var jeg på jobb i 12 timer, ikke sant? Ja. Da var det litt mer sånn at jeg var på jobb og prøvde å lære meg nye ting og gjorde alt da. Men så har jeg sett at man jobber 12 timer, så blir det ikke effektivt. Så for eksempel hvis du tenker at okay, timespisen din er verdt
500 kroner da, eller 600 kroner, og du kan outsource noe av de tingene, manuelle tingene du gjør da, som er ganske lett, som gjøres 80% bra nok da, så er det bedre å betale noen. Ja. Ja. Og da frigjør du ganske mye tid. Er du mer effektiv nå fra 9 til 5 enn det du var på 12 timer før? Ja, jeg tror jeg får gjort meg like mye i hvert fall. Ja. Under korona, hvordan gikk shoppa deres da? Det gikk veldig bra. Det var da vi var i en sånn mellomfase, for vi hadde jobbet med en del store butikker i Norge, og rett før korona så droppet vi samarbeid med disse butikkene for å satse direkte til sluttkunder. Og da fikk vi jo en naturlig økning fordi vi droppet butikkene, men også en ganske stor boost fordi det var korona, og folk gikk med treningsleir. Ja. Ja. Så det var gode tider under korona? Ja, gode tider, ja. Ja. Du har jo, du skriver på TikTok-en din at du har solgt klær for 200 millioner. Så skriver din bror at han har solgt klær for 500 millioner. Stemmer. Hvorfor differansen? Det er på grunn av at broren min har jobbet med klær siden 2013, ja. Og har to andre bedrifter da. Ja, ok. Så han har solgt mye klær gjennom disse bedriftene, som han også var deleier i. Ja, ok. Men 200 millioner i omsetning, hvordan er på en måte profiten på dette her? Det kommer an på hvor mye du vil gå i overskudd og hva du vil investere i, om du vil investere i videre vekst, eller om du bare skal ta mest mulig overskudd. Ja. Hva velger dere å gjøre? Nå er det mer fokus på å gå i overskudd og tjene mest mulig penger, men før var det mer å vokse da. Så vi har investert veldig mye i backend. Vi var de første i verden som fikk Pio, som er Autosource nye satsingsprosjekt mot Shopify-butikker. Ja. Så det koster jo en del penger å vokse, så man må investere i backend da. Ja. Er du happy med Autostore? Ja, det har jo vært noen utfordringer, men alt i alt så er det veldig bra. Vi har kuttet ned på ansatte, så det er sånn man kan ha en, to ansatte og fortsatt omsette for kanskje 100 millioner til og med. Ja, ok. Ja. Det er ganske effektivt da. Ja, det er veldig effektivt. Men det koster en del løsninger. Ja, det koster en del å investere upfront og litt løpende. Ja. Men det kan jo ha, skalerbarheten er vel ganske stor også, at du kan bare vokse, varelager kan være svært liksom. Ja, det kan man. Ja, og lenge har du hatt det ute og stå? Det har vi hatt nå i 2 år sikkert. Ja. Ja. Du prater litt om hustle porn. Du har et statement der at folk kikker på forskjellige ting på skjermen, og en av de tingene som gründere kikker på er hustle porn. Nå kan det nesten virke som du ønsker å komme inn i den sfæren og være en av disse her som folk konsumerer. Hvilke tanker har du gjort der rundt hustle porn? Hustle porn er jo en glede for gründere å se på, og måte motivasjonsvideo da. Ja. Man kaller det motivasjonsvideo, så mye dopamin i hjernen. Men det som er formålet mitt da, det er å gi faktiske tips, og ikke fokusere så mye på den bare, oh, go get money, yeah, du er sånn. Men litt å gi mer tips da. Men igjen, da ser man det på clickbait da. Ja. At når man gir sånne enkle løsninger, og liksom sier litt kontroversielle ting om penger og sånn, ja. Så er det som får views. Men når de gir for eksempel 3 tips om hvordan sende nyhetsbrev, ja. Så er det nada views, ikke sant? Ja. For det der jeg har sett på profilen din, jeg har holdt et lite øye med det siste måneden her nå. Og den er jo blitt mer og mer spicy i uttalelsen, føler jeg. Så da mer og mer, nå var det jo ute og meldte at Folkefinans var jo bare helt bonnybøtta. Det var en skam. Hvor viktig er det å provosere for å få views? Og tror du at det på sikt kan avspore litt den verdien du gir til folk? Det kommer veldig an på hva du sier. For eksempel, jeg har jo en baktanke litt på hva jeg sier. Det er ikke noe at jeg bare finner på en random idé, altså bare, ok, jeg snakker ikke om hva som helst. Nei. For eksempel, Folkeinvest, det er noe med business å gjøre, ikke sant? Jeg støtter litt på spissen at det er scam. Det er ja. Ikke scam, men jeg hadde aldri investert pengene mine. Nei. Men du bruker jo ordet scam. Du vet jo at det genererer jo klikk, selvfølgelig. Det gir mer visninger. Hva er den videoen du har mest... mest visninger på? Jeg tror det er sånn mobilbruk på skolen. Ja. Det er fordi det er veldig mange unge på TikTok. Ja. Og hvis man skal virkelig få noe til å gå bra på TikTok, da må du ha noe som unge folk deler. Og, ja. Fordi det tror jeg, ikke sant? Så de kjenner seg igjen med at mobilbruk på skolen, det er teit. Og da vil jo folk kommentere, ah, sjekk det, han læreren min, han blir læreren min, bla bla, ikke sant?
Men det er viktig, dette her, når jeg prater med han der, jeg var i Dubai og pratet med han der, Adib også, og de, veldig mange av disse her som gjør det bra på TikTok, de har en forståelse om at det er viktig å provosere, for å få på en måte reaksjon da. Og tror du man kan gå for langt i å provosere? Ja, det tror jeg. For det sånn som Folkeinvest, er det en scam? Det er ikke en scam, men det er et tungt statement. Men som jeg sa, hvis du leser hele, for det er veldig mange som ikke leser hele artiklen da, på hva de investerer i. Ja. De leser ikke en lille skrift nederst. Og når halvparten av pengene skal brukes til å tilbakebetale eierne, ja, da er det litt sånn... Men det er jo en case på Folkeinvest. Ja, det er en case, ja. Ja, det er mange caser på Folkeinvest. Og så har jeg vet om flere da. Så det er ikke sånn, det er jo så folk som har tatt over ikke sant, et firma da som har hatt Folkeinvest, mange små investorer. Ja. Det er også utrolig mye jobb, ikke sant? Ja. Ja. Dere har ikke noen Folkeinvest på famme? Nei, du kan kjøpe klær da. Jeg kan kjøpe klær. Ja, det holder. Tror du det er styret til å ha veldig mange investorer? Ja, det tror jeg. Ja. Det er verre enn ansatte, tror jeg. Er det det? Ja. Er det ille å ha ansatte? Nei, det er jo opptur og nedtur, ikke sant? Ja. Det er veldig vanskelig å... I Norge så er jo ansatte veldig godt beskyttet. Det er jo bra. Mm. Men i noen tilfeller så er det jo dårlig. Ja. Hvilke tilfeller er det dårlig? Nei, for eksempel hvis du ansetter en dårlig person. Ja. Og ikke... Og bare vil sparke han veldig kjapt. Så går ikke det. Du må gjennom veldig, veldig mange steg da. Ja. Og for en startup da, så kan det være veldig kostbart. Og for noen startuper, da anbefaler jeg til og med å bare kjøre freelance på alt da. Ja. Til å begynne med, for å ikke begynne opp i ansettelser som kan skape veldig mye problemer senere. Nei, for det er jo det, hvordan vet du hvilken er en person som er riktig folk? Man kan si man er god menneskekjenner, men, og noen har jo den nybegynnergløden når de starter. Mm. Men man må bare jobbe med det over tid da, og se hva resultatene blir. Ja, familieelever og grunder, hvordan balanserer du det? Tar du liksom, nå har du jo pratet litt om det, at du bruker seks dager i uka, så gjør du cirka det samme. Men går du ut over det, eller hvor ofte har du ferier og sånn? Jeg ferier bare sånn 2-3 ganger i året, så jeg er jo på ferier, og jeg tror det er veldig viktig å bare koble helt av. Ja. Men det var sånn, det var som jeg sa tidligere, at hvis du da stresser med at du ikke kan jobbe, mm, da blir det ikke ferie. Nei. Fordi da får du ikke hodet vilt. Nei. Så hvis du liksom tar ferie, men du tenker, åh, nå får jeg ikke jobbet, åh, jeg går glipp av det. Mm. Sånn scarcity, ikke sant? Ja. Og da... FOMO. Ja, FOMO. Da får du ikke vilt, ikke sant? Nei. Hvordan kobler du av på ferie? Det er bare at jeg prøver i hvert fall å bare legge mobilen, slå av notification. Jeg har ikke notification på noen ting. Nei. Og bare la PC-en være hjemme. Ja. Og da gjør det ganske mye av det, sånn, hvis du ikke har notification på noen ting, da må du måtte inn og sjekke appen, da. Mm. Nå er du er jo i gang på TikTok og bygger personlig brand. Du har jo nå har vi ikke kommet helt til bunns i hvor mye penger du har tjent, men men du har jo garantert tjent en del penger. Hvorfor skal du nå på TikTok og begynne å bygge personlig brand der? Da faktisk jeg hadde en mentorsamtale med en person, og han ville måtte selge meg kurs på hvordan lage audience sånn da. Ja. Og da sa jeg til han, takk for tilbudet, men jeg skal lage 500 videoer, og skal jeg se hvor det ender da. Ja. Så for meg så bare lager jeg, planen nå i 2023, det er å lage 500 videoer. Ja. Om det er kontroversielle videoer, eller om det er how-to's videoer, det vet jeg ikke. Nei. Men jeg vet bare at jeg lager det innholdet jeg selv ville sett på da. Ja, så i 2023 skal du lage 500? Ja. To videoer i døgnet, cirka. Ja, cirka, ja. Ja, cirka. Så jeg har på 100 videoer nå, cirka. Ja, så det er 400 videoer igjen. Ja, så vi får se hvordan det går. Men tar ikke dette her oppmerksomhet fra, på en måte, fam? Noen sier jo det at man ikke skal, til og med jeg sier det, at man ikke skal fokusere på mange timer om gangen. Ja. Men det er det at, når du jobber da, for eksempel 50, 60, 70 timer i uka, mm, så må du ha noen hobbyprosjekter da, som gir deg energi, ja, og utvikle deg noe. Og for meg så er det sånn, jeg har alltid vært dårlig til å forklare ting, mm, og alltid konsumert content. Mm. Så da tenkte jeg, ok, nå har jeg konsumert content i så mange år, mm, og jeg har alltid vært dårlig på å forklare ting. Nå er det min tid på å levere det. Ja. Så det er en læringsprosess for deg selv altså? Ja, det er det.
For det, vi driver jo dette byrået, og i 2017 så startet vi et klesselskap som heter, eller het Good Times. Ja. Og det gikk fullstendig i dass. Og i ettertid, vi lærte mye av det da, men i ettertid så ser jeg jo at det var jo egentlig en liksom side, et sidespor vi ikke skulle ha gjort. Vi skulle bare holdt oss til det vi holder på med liksom. Gjort sosiale medier og markedsføringer på en måte. Ja, ikke fokusert, ikke latt andre ting ta oppmerksomheten vår da, og bare på en måte holdt spor da. Du er ikke redd for at liksom dette er TikTok-greiene eller kan avspore deg? For jeg ser at broren din også kjører på TikTok. Ja, stemmer. Så det er liksom, det er samme strategien jeg har begge to. Han lager litt mer ulikt innhold. Jeg er mer sånn, jeg lager nesten bare sånn business-relatert innhold, ja. Og prøver jo å rette meg mot det jeg ville sett da. Mm. Men han går litt mer i bredden da, på bare sånn alle mulige emner. Hva er endgame etter du har lagd 500 videoer? Det får vi se på slutten av året. Mm. Men det er jo spennende å se og bygge personlig brand og hjelpe andre folk da. Ja. Selvfølgelig det er veldig, veldig mange som selger kurs og mentorprogrammer der ute. Mm. Noen bedre, noen dårligere. Mm. Men det kan jo hjelpe. Jeg har selv betalt for mange som har hjulpet meg. Ja. Og selv om folk sier mye av det samme, så er det en påminnelse. Og det å være... Hvis du betaler 50 000 kroner da, til en person til å hjelpe deg, så vil du være med accountable til å faktisk gjøre det. Da. Ja. For eksempel jeg betaler en person for å sende treningsprogram til meg. Mm. Og det er fordi, mer fordi at jeg følger planen. Mm. Fordi hvis du går på trening og bare gjør noe random, litt biceps curl, litt hang-ups og sånn, så er det ikke noe plan da. Nei. Så det å bare ha en plan for veldig mange er verdt å betale for. Ja, og men, accountability til en person. Ja. Så det er sånn, men når du betaler 500 kroner, så gidder ikke folk å gjøre det. Da tenker folk det er dårlig. Mm. Men hvis du betaler 50 000 da, da må du gjøre det. For da er det så godt investert i det, egentlig. Ja. Så tror du også det øker på en måte sannsynligheten for suksess da? Jeg tror det. Ja. Ja, altså den, hvis man vil speede opp prosessen, som jeg sier, all informasjon ligger på YouTube. Absolutt alt. Alle gode råd ligger der. Men det ligger oppakket i mange videoer. Ja. Så det er liksom det å finne det, og liksom, gjennom alle, det er en jungel av ting da, egentlig. Ja. Så det er liksom, hvis man får det komprimert da, så er det kanskje verdt å betale en liten sum. Ja, så tror jeg nok. Jeg tror nok, du mener all informasjon ligger på YouTube. Men si at jeg skulle lære å drive hotell da. Så, og Petter Stordalen hadde hatt et kurs om hvordan drive hotell da. Så hadde du tenkt at, ok, han her har jo peiling på dette her, og kanskje han vet noe som ikke ligger på YouTube også. Ja. Tror du? Ja, altså sånn, det er ikke kanskje all informasjon, men i hvert fall i den nisjen jeg driver med, nettbutikk og markedsføring, da ligger all informasjon ute. Ja. Det kan jeg banne på. Ja, det kan jeg forstå være delvis enig i. Ja. Der ligger det mye. Men er jo det også, hvordan paketerer du det, eller hvordan finner du all det nyttige? For det hver gang jeg, eller veldig ofte, når jeg ser en video på YouTube om et eller annet, så er det liksom 10 minutter video, og så er det kanskje 3 minutter av de som er ekstremt gode, og så 7 minutter som er litt sånn svada, og som kanskje ikke er appliserbar til akkurat det jeg lurer på, eller sånn. Så hvordan på en måte, hvordan finner du de gode lærerne, og liksom riktige folk der å høre på? Altså på YouTube, eller mener du betaler noen? Nei, nå tenkte jeg på YouTube, men for så vidt også betale. Da må du bare finne i noen, det er veldig mange ulike emner, ikke sant? Så det er sånn, hvis en er god i betalt annonsering, så betyr ikke han er god i SEO. Men det er bare å finne en person som kan liksom det grunnleggende, og så bare se på og konsumere det han. Det er veldig mange feil da, det er å se på 20 forskjellige personer. Ja. Og da blir de tilbake til en hustle porn guy. De bare ser masse videoer, fordi de føler seg bra, ikke sant? Men ikke gjør det. De tror de ikke gjør det. Bare se på en person. En person som har oppnådd noe, og sånn tilbake til Petter Stordalen, det er at når en person som er ultrarik, ikke sant, skal leie deg noe, så har han kanskje glemt hvordan den begynnelsen av prosessen er. Som for eksempel jeg kan ikke si godhjertet, jeg kan hjelpe deg til å komme fra skalere fra 100 millioner til 1 milliard, for jeg har ikke gjort det selv. Jeg jobber i prosessen med liksom, fra liksom 0 til 10 millioner, eller fra 10 til 50, da har jeg mange gode råd, men fra 100 millioner, da er det veldig, veldig mange ulike problemer
liksom ansettelser, lager. Det skal veldig, veldig mye til, da, ikke sant? Mm. Og der har ikke jeg god nok erfaring, da. Nei. Men fra å komme til 0 til 10 millioner, da har jeg ganske mange gode råd. Ja. Men så du har troa på dette her å lære andre? For det har jeg pratet med egentlig flere folk om her, dette her med nå i 2023, hvor på en måte informasjon kan reise så kjapt da, i forhold til før så måtte du jo ha dette her nede i en bok, more or less, ja. På en eller annen måte, og så måtte jo det prosesseres, og så måtte det, noen konsumere det da. Nå er det jo på en måte veldig mye enklere å tilby opplæring. Men hva tenker du om liksom opplæring fra andre kontra skole? Altså det er sånn, for meg så er det sånn, hvis du blir lege eller advokat, så må du jo studere. Ja. Men hvis du vil studere markedsføring, da er det sånn, jobb et år for noen, en liten bedrift da, og se på YouTube, så skal jeg love deg at du kan mye, mye mer enn folk som har studert markedsføring. Du lærer på markedsføring, så lærer du kanskje sånn, med sånn basic psykologi og overall sånn litt bredt da. Mm. Men du lærer ikke plattform, du lærer ikke å lage content, du lærer ikke veldig mange ting da. Nei. Så det er sånn, i FAM så har vi hatt veldig mange internship, og det er ikke sånn at de kan noe som helst når de kommer fra BI etter 3 år. Nei. Så de lærer det hos dere? Ja, liksom, de har lært noe da, på BI, men for eksempel plattformene. La oss si, du kan ikke si til en student som kommer rett fra BI, sette opp Facebook-annonser til meg. Nei. Det kan de ikke. Nei. De lærer ikke det. Men de lærer jo prinsippene rundt markedsføring og merkevarebygging og sånn. Det stemmer, men det tror jeg er mer sånn, det kreative, det kan du lære ut i feltene, ikke sant? Ja. Du blir ikke sånn kreativ med å sitte bak og høre på en 50 gammel lærer som babler, ikke sant? Så ditt statement er BI er bortkastet? B-bokklasser hvis du skal studere markedsføring, men for eksempel økonomi, da kan du lære sikkert noe fornuftig. Men jeg tror for eksempel vi da, vi har en person, han har ikke noe utdanning, men han er nesten bedre enn en regnskapsfører, for han har lært seg alle regnskap selv. Ja, ok. Ja. Spennende. Mikael Taube, hvor stor er TikTok-en din ved enden av 2023? Ting som jeg ikke kan kontrollere, det er veldig vanskelig å svare på. Men jeg kan si 500 videoer, kanskje, hvis man sier 200 følgere per video. Mm. Ja. Ja, det blir jo en del følgere det. Ja, vi får se. Men det jeg har sett på TikTok, det er følgere ikke så mye å si. Nei. For det må være hele tiden, selv om det er folk som har 1 million følgere, men de får for eksempel bare 8000 views da. Ja. Så de må hele tiden være aktiv. Så det er det å ta dem over på andre plattformer, nettside, nyhetsbrev, og så videre da, for å eie dataen selv. Ja. Det ble i hvert fall spennende selvfølgelig. Mikael, takk for at du kom, og takk for at du delte. Trivelig å prate med deg, og lykke til videre med både TikTok'en og alt det du holder på med. Yes, takk skal du ha. Takk.